Ja, vi prøver å køyre framløvende jøknen øyne for trøtt. Høylega Biblian, Føreska King James, Onnur utgava. Framløvende bøyte 6 kapitlar, Kvøy Føreska King James Biblio, Søvegongt FKJ, 3, Dømer og moner, 4, Hevur tú ein høylega Biblio, 5, Frelsa av verskun ella vitrykv, 6, Største fudgjendin, og 7, Innsikle. Kvøy Føreska King James Biblio. Kvøy bruka 16 år av sin løyvi på en Biblio. Her har vi ikke langt enn 2 trudjar. Jo, tog det finnast grunnleggjande 2 teksttyper. Og tog østene 2 biblior. Du kan hava 20 imsa biblior til flokkast alltid ut 2. Tog at det finnast 2 kjeldur, ikkje berst ein. Og ter jo ikkje eins, annor nemlig rein, og hin skiten. Tulja i kristne funnus til mynda av oss til 5 middeblar. Det var Jerusalem, Antiochia, Konstantinopel, Rom og Alexandria. Ur hesum komu 2 teksttyper. Der blavo til varvotto, røyn og handritene, til Guds år, og ta bruna korrupt handrit. Det var nere i Alexandria og i Rom. Rom fikk sin handrit ur Alexandria, og Jøgnun Eusebius fra Cesareo, som Konstantin fikk at gjøre seg 30 biblier til sina nøystavna og katolsku kyrkju i 313. Men god varvøytes ut år, særlig i Antiochia og i Konstantinopel. Hva var det første djevene leip av i Bibelene? Jo, det var Guds år. Legg merke til. Hvor skulle han så ikke gjørs til det? Det gjør han så sannelig. Han sier vi Evo, jeg hever god nu sagt. Mandane passa. Han så i Iva om Guds år, og så siterer han da han leia træt, han tog fra, og han bronglei. Det er det som han gjør det. Og i falskom Bibelen. Irenaeus, biskoper i Lyon, han levde fra 130 til 202 etter Krist, skriva i. Hvers vegna Østne Marcion og i Alexandrium, og etterfylgjarar hans, hava givet seg iver til at lamløsta skriftenar, ikkje virkjennande sommarbøker iver høvur, tar skjerja om gledebåskapen sambart Lukase og epistlar Paulusar, og hevda at hesi aløyna ekta som tar sjálfur hava stitt. At det skriva i han med han levde. Så langt og ta var det for han stitta skriftenar. Og hesen Marcion tar en falslærer som bor i Alexandria, og en gnostikare. Kjelda og i møte falslæren etter Irenaeus. Men Paulus skriver i langt i fyrste øld. Du vet du ikkje en som mennesker og i spidla Guds år. Og legg mest til at Paulus skriver østen til Thessalonikomanna at han avværer der at nekka brev for å komme som det er vært fra Taimund. Det vil si han sier bare til at det sirkulerer av brev som var falsk, som folk hadde skrivet i hans navn, men som ikke var hans herre. Og han skriver her at det var for en spidla Guds år. Og det har han ikke sammen visning her. Men Jesus lovet, himmel og jord skulle genge under, men mine år skulle ikke genge under. Matteus 24, 35. Og God lovar i Salme 12, 6-6, årene til herren skurår, som silver rønt og i øynen braslig ovne av jør, skurga i tjei ferir. Tu skalt væra tei og herre, tu skalt varvøyda tei fra hesi att æver. Årene, ikkje opprunna handritene. God lovar av varvøyda sunne skur år. Han varvøyder tei,
Han skal være det, og så endurtekker han skal varvåda deg fra hesi at æver. Fra hesi at som vil ta mun an, som vil spilla deg, som spilte deg langt i fyrste øld. God varvåda sunn i år, æver. Årene, ikke opprunna handritene, det lovar god å gjøre. Ja, men så hever han østen gjørst det. Tja gode gongur skurlogin nyr til kvart år. Og i årtøkken 35 stendur kvart år tja gode skurst. Og enskun, every word of God is pure. Altså enska King James og føreska King James. Legg meg til pure ikke det samme som clean. Det pure, så det rønt tverstur i jøgnen, ikke bare utan å. Og til svære til okkara år skurst, det skurka, så nekka færre i jøgnen da, annakvart ljøs eller eldur, det okkar som er røntsa tess tjatno, det rønt inn i tjatnena. Det finnast altså skur handrit, tog at god lovar av varvøyde sunn i år. Så det finnast skur handrit, men også korrupt handrit. Og nei var sagt, så finnes det en familie av skurren handriten. Her du hikker ui og veler på seg ur og myndar en standard tekst på seg ur. Det så hva som tar arbeid i atru i reformasjonen. Skur handrit og korrupt handrit finnes òsne, men hese må ikke blandast. Det skur og øyda textus receptus. Og her har vi 5600 handrit, og de sporast atter til Antiochio og Konstantinopel. Konstantinopel vil òsne kalla Byzantium og i Greikalandet. Og det altså papyrus brot, det kan være en heil bøk av Bibelen, det kan være en pastor, en blæsuja, eller bare et vers. Men vi har så nekv at vi kunne leggja det ut som en puslespel, og vi har holden av det. Og innenfor det som vi har her, øynløgjen 95,5, som vi sier 95,6%. Øynløgjen øyelig høver. Så det den kritiske teksten til den skittne ur Alexandria og i Rom, tar det av 44 handrit, og det av alexandriskon oppruna, høvussette gnostikarna. Gnostikarna tar avnokt av at Jesus var kommet i kjøttet, tar avnokt av hans jomfruføying, tar avnokt av hans goddomløyga, tar avnokt av at nekkar tilbe han, tar kalla av han heldur menneskesonen enn Gudsson, tar toldu ikke til at han var god, tar toldu ikke og tru ikke av hans likamlig opprøst, og han sa likamlig himmansfer, eller nekka som helst. Det var altså falsklærere av ringast og sorst, nekka som du kan lukna vi Jehova vittne i det. Jeg sier akkurat som jeg sier, den kritiske teksten han stiast seg særlig av 300 til øyda Vatikanus, Alexandrinus og Sinaiticus. Og øynløgene mittelen teg cirka 45%. Det vil si her her en sluppur på 15%. Hikker du bare på evangeliene til dømes, mittelen teg tror handriten her, så over 2000 måneder bare i evangeliene. Og det totalt uakseptabelt at det lyder vi slett i brøvsjå. Textus Receptus menn til dømes Desiderius Erasmus fra Rotterdam. 1493 til 1536. Han gav trutjar utgaver ut av Textus Receptus Nya Testamentet, 21. og 1516. Erasmus tøtte til teksten til latin og avdugaði at vulgate til katolske skøtjene var korruptur. Han tøtte til teksten til latin og så samanbøyre menn vid han teksten til å haft og i
katolske kyrkjene, og han et vulgate, og her avduga til å være overstående måneder i midtelen. Og en annan TR-mævur Robert Stefanus, Robert STN. Han levde fra 1503 til 1598. Han gav ut 4 utgaver av Nutja Testamentet, 1546, 1549, 1580 og 1581. Stefanus vært han utvalgte Bibelna sundur i kapitlar og vers, og i søgne TR-utgave fra 1581. Og den tredje tøyande TR-mæveren til Theodor Besa, 1519 til 1605. Han gav ut 4 utgaver av Nutja Testamentet, 1535, 1542, 1548 og 1598. Det var hans sørsta og i King James tøyerne stiga som mest ett. Men tar valgte på seg ur ödlun TR-utgaven. Det vil si at tar arbeid og eklektist. Det vil si at tar valgte, som vi sier, byrja vi, tar valgte på seg ur tøy besta som kom ur tøy rødt og tekstfamiljene. Tar samanbøyro og satt og hva heppeligast, hva best, så valgte tar det besta som fanst. Og det rett at arbeide så. Det finnes 2 linjer av handriton. Det finnes øynens 2 linjer av Bibelen. Den øyne ur Alexandrium, den øyne ur Antiochio i Syrio, kjent som den syriske eller bysantiske teksttypen, og hin kommer ur Alexandrium i Egyptalandet, kjent som den egyptiske eller den hesikniske teksttypen. Syriske teksten ur Antiochio flertalsteksten, som okkar elskar King James Bibel kommer fra, medan den egyptiske teksten minneluta teksten, som tar nutjo perversjonenar, allar yngre enn 1841 koma fra. Gløym Rom og hennar vestara tekst, til hon fekk sunni handrit ur Alexandrium. Twitter bøgjen i Fighting Back, a handy reference guide for King James Bible believers, etter James L. Melton. Så er ringa vittnesbord halde anden og i skriftene djever Egyptalandi og Alexandrium. Nummer 8. Egyptalandi veri fyrst og fyrir nevnt i samband vi, tøy Abraham ikkje løyd av Egyptar ved vujjande konusøyne. Genesis 12, 12-13. Nummer 2. Ein av de klaraste profetiske myndene oppa Kristus i Bibelene var seldur just til Egyptaland som trældur. Genesis 6, 36. Nummer 3. Josef vildi ikkje at bøyn hans var etterlaten i Egyptalandet. Genesis 25. Nummer 4. God drep allar hinnar fyrstufødder til Egypton. Exodus 12. 5. God kallar Egyptaland fyrir tralldøms huset. Exodus 22. 6. God kallar Egyptaland fyrir jadn braslu ovnen. Deuteronomium 4:20. Og nummer 6. God noktar kongun Israels a få seg hestar ur Egyptalandet. Deuteronomium 16:16. Så hvor skulle vi løyta her etter en Bibelio? Nummer 8. Jødane fingu nokta a søkja seg hjelp ur Egyptalandet, så hvor skulle vi finne aufrelstar Egyptar at tøya korrupt egyptisk manuskripter fyrir okkon? Jeremia 42, 13-19. Og hvor skulle vi løyta til menn som lærdir av egyptiskan vois etter en Bibelio? Nummer 9. God atlar refsa Egyptaland. Jeremia 46-25. 20. God kallar sonsun ut ur Egyptalandet. Hosea 11:8 og Matteus 2:15. Eins vel og han løyte Israelsmenn ut ur Egyptalandet at tjena seg i øyemørsene. Så i Exodus 8. Nummer 11. Egyptaland vil flokka saman við Sodomo og i oppenberingen i 11:8. Nummer 12.
Fyrstu fer Alexandria verið nevnt í Bibelini, det i samband við vantryggvandi folk, søgn og til endans deia hins fyrsta marturs, Stefans. Apostlana gjerningar 6:9 og 6:4-3. Ærufer Alexandria verið nevnt, snurr det seg en villfarnan prætikumann, som måtte rattløyast i sinne doktrinu. Apostlana gjerningar 18:24-26. Punkt 14. Tvertar syste ferinar vi lese om Alexandriu i Apostlana gjerningun 26 og 28:11. Her sutja vi at Paulus var sildur til deia søyn i Rom av tvoimun skipun ur Alexandriu. Nummer 15. Alexandria var den næst største bøyren i romerska rujinun, Rom verandi hins største. Bøyren var grunnlagtur i 332 Krist av Alexander Mikla, og en myndu på Antikrist, i Daniel kapittel 8. Stedsettur vi 0 år ausan var Alexandria stavurin, her vite farao stau, 806 undrun hins fotna heims. Alexandria husti òsne gudspekiskulanon, som øynafri var løytur av staura truvidlinjunun Adamantius i Origene, 145-204 etter Krist, som var høvus drøvmegin atanfyrir av skjeplingarnar i alexandriska teksten. Spurningur. Og ljósi av hva Guds ord sjálft sier om såkallegan hagri kunnløyga og heimspekje, så i 4 Korint 8:22, Rom 8:22, Genesis 3:5, Kolosserbrev 2:8 og 4 Korint 8:8. Hvor skulle så nekkar verlig kristin vanta er funnet hitt sanna år Guds i alexandriskun handritun? Så det Antiochiu-linjan, Guds varvøyta Biblia. Handriten ur Antiochiu var for det meste avskriva av sånn bibliotryggvande kristnun, som høyde til endamåls at vinna saler og at brøya ut Guds år. Sier det her ikkje okkurst? Om ikkje, så ivasamt om du frelstur. Legg til merkes hvordan gauan vittnesbord skriften sjálv gjevur Antiochiu. Nummer 8. Fyrst og fyrir hessin stavur vi nevntur, sutja vit at Antiochia heimstavur tja einun ansfyltun degni. Apostlana gjerningar 6, 3-5. Heldur du ta vera best av tilvild at halja anden fyrst og fyrir nevner Antiochiu, og i sama kapitlet som han fyrst og fyrir nevner Alexandriu? Punkt 2. Og i Apostlana gjerningun 11:19 Antiochia eit skjól tja ætsøktun høylavun. Eit skjól tja ætsøktun høylavun. Punkt 3. Den fyrsta større rørslan av halka andanum mittel høytningarnar fer fram i Antiochiu. Apostlana gjerningar 11:20-21. 4. Paulus og Barnabas lærdu Bibelna i Antiochiu i et høylt år. Apostlana gjerningar 11:26. 5. Lærersvøynene var kallar kristner fyrst i Antiochiu. Apostlana gjerningar 11:26. Punkt 6. Kyrkjan i Antiochiu sender neihjálp til henne fatak i Jerusalem. Apostlana gjerningar 11:26-30. 6. Fyrsta troboanarferien vil sendt ut fra Antiochiu. Apostlana gjerningar 13:8-3. 8. Antiochia var verandi høvestøyin til frumkyrkjene. Apostlana gjerningar 14:19-26 og 15:35. 9. Avgjering til Ranun og Jerusalem var fyrst sendt til Antiochiu. Apostlana gjerningar 15:19-23 og 30. Av tog at Antiochia var heimstaveren til høytninga kristnu og høytninga misjon. Nummer 20. Antiochia var staveren her Paulus rattai upp på lærerna tja Petur. Rattai upp på lærerna tja Petur. Galaterbrev 2:11. Grunnlagtur i 304 Krist av Seleukus Nikatori var Antiochia 3 største bøyren i romerska rujinun. Stedsetter i Syriu,
omlai 30 kilometrar inn i landen fra Miarhavnen vi Orontes onna, hei Antiokia sin egnu sævarhavn og sin rykliga lot av feramånen og handelsmånen. Og i marsklesa vysdømesøynun hei god valgt fullkomna heimstegin til hinn fyrstu kristnu. Antiokia var nå lengt bortere fra mentanen og sigenen til jødenen, Jerusalem og Judeo, og høytningunnen, Rom, Grikalandi og Alexandria og så videre, til þess at nudj kristin kunde vaksa i herranen. Samståndes var landafrøyliga stedsettingen fullkommen til þess at bera Guds år ut i allan heim heane. Så vinner, vel er tutt. Du kanst få at her tunna Biblio i Gazareien ur Alexandria, eller du kanst velja hina heilav Biblio Guds ur Antiokia. Hever du en King James heilav Biblio, så du en Biblia utlokkande grunta av handriden ur Antiokia, som røyn, du teir handfæren av endurføddun frelstun. Hever du en av en nudju perversjonen, så du eitt av tøym mongo vanlukkelige offrunum til Solomonens Satans ur Alexandria, Rom, enda pengagrusku ladikiansku frafallen og kettarun USA vi Moira. Vestkott og Horst. Endur luvgarnir av korrupta alexandriska teksten. B.F. Westcott 1825-1908 og Fenton John Anthony Hort 1828-1892. Brooke Foss Westcott 1825-1908 og Fenton John Anthony Hort 1825-1892 var tarbeider ensku lærdu i Gazareien, som framløydet han korrupta griska teksten underliggjande allar nutøyarligar biblioperversjoner. Iverråande avvirskanen til hesumbavu månenen og endurskåanar nemndina, som arbeidde i 1871 og 1841, grunden til ta korrupsjon som vi hava i det og nutøyarligun omsettingun öllun. Bibliotryggvandi øy at hava nokkur ting i hoa, ta i tåsa verir hesar boar mennenar. Etterfylgjandi upplysningar vel pregveiar i bøkjene Final Authority etter William Grady og i New Age Bible Versions etter Ripplinger. Nummer 8. Tilsamans utgjera The Life and Letters of Brooke Foss Westcott og The Life and Letters of Fenton John Anthony Hort iver 1800 suger, like merkes. Og en personlig frelsevittnesbord vil omgante givin av kvargun torra, og Jesu navn a finna øynans nudjo ferir. Hatt ikkje tvar frelster menn. Nummer 2. Westcott var garvaver Mario tilbjære. Og Hort helt fast vi at Mario tilbyan hei negg til felags vi Jesus tilbyan. Punkt 3. Hort tru á at halda fast vi katolsk sakramenter. 4. Hort tru á endurføying vi nøyføying og avsletting, og så lart vi i katolsku kyrkjene og i føresku falkakyrkjene. Hette fullkomliga avbøybilst. Punkt 5. Hort nokta i 4 avføylbære skriftarinnar. 6. Hort hei stauran áhuga fyrir verskun Charles Darwins, medan bæði han og Westcott noktavu bókstavlig frasøgn skapanarsøvu biblionar. 6. Westcott tru ikkje á ærekomu Krists, tusenarrykje eller en veriligan himmel. 8. Bægir noktavu fyrir doktrinini eit veriligt helvete, tar vi det betre nu, og tar stål av under bønnen for tommen deg og kjærselte, som apokryfisk og katolsk falslæra av dimmast og sort. 9. Hort nokta i at tryggva av trujøyndina. Tar vi det betre nu. 10. Hort nokta i at tryggva av øynglar. 11. Westcott votta i at han var en kommunistur av natturu, og kommunisma hever alltid kraft ateismo. 12.
Hort votta I at han heta I demokrati og I öllum sinu formum. 13. Hort let ikkje øle liggja. Berst 12 år etter at hårda såkallega endurskoja versjon var utgivin, var Westcott talsmaur fyrir bridging. 14. Medan tar arbeidet på sin griska tekst I 1831-1841, og medan tar arbeidet saman vi endurskående nevntini på endurskående versjonene, som var en tøying til engst urtara korrupta griska tekster, ur 1841-1841, hildu Westcott og Hort samfella vi tølandi andar og lærdomar av djevlun. 7 Timotheus 4:8. Bæir høvdu tar stauran áhuga fyrir okkultismu og okkultun klubbun. Tar stavna av The Hermes Club I 1845, The Ghostly Guild I 1831, og Hort gjørdist limur I løgnligen klubba, som kallaði seg apostlaner sama ári. Tar stavna av òsni The Uranus Club I 1842. Hetta varu spiritistiskir balkar, her ukkaja varu slukar av bibelskar anstigdir som at samskifta vi til deiju. Nummer 15. Griski teksten til Westcott og Hort var løgnelig avhanda ur endurskånarhendene. Saman ber vi Johannes 18:20, her Jesus sier at alt det som han hei gjørst, var gjørst åpenlysliga, og han hei ikke gjørst eller sagt i London. Nummer 16. Liminer I endurskånarnemndene av 1841 var svarner til et løgnedømslyfte I samband við han nudja griska teksten som var bruktur, og tar møttust løgnelia I 20 år. 16. Korrupte griske teksturin til Westcott og Hort var ikkje leten almenningen fyrir en einans 5 dagar undan frumrøyndini av endurskåa versjonene. Hetta skulle fåra fyrir at bibliotryggvand lærder, så som Dean Burgon, skulle kunna sæta og avduga til fyrir test ikkje humbuk, som ta vær og framvis Spurningur. Ljóar hetta som eit ærligt arbeid tja gode, eller som eit ærligt arbeid tja djevlenon? Ja, til etta 17. Talsmenn fyrir kritiska teksten sier at han griske teksten tar bruk I det, ikkje tantja Westcott og Hort. Til lukka mykje. Til at det som brukt veru I det bare en endales røring ut I sama korrupta greitunen, som I det øyder Nessel Aland 80. utgava. Men grundarleg sama korrupsjonen som tja Westcott og Hort. Tui at man jonglerar og rører ut av somo tekstfamiljene. Man arbeider vi sama grundarleg. Og tui bara luttler stolmoner, men grundarleg alexandrist, det den sama grundarleg som Westcott og Hort arbeider I.